broken sword. The smoking mirror. Remastered. The guy who answered the door didn't look much like an archaeologist to me. Nei, han er slem. Åh, nei. Nei. Skabli. Oi. En pappesk. Ah! Nei. Du får det ikke. Nei. Nei. Fysj. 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 Den er jo gigantisk. Du er noe artig, du. Du er noe artig. Artig karakter, du. Jeg glemte hva det heter, da. Skabling! Hvis jeg husker riktig, så er det den her som er veldig søt. Det er en veldig søt orm. Åh, det er så søt! Jetsi, bitsi, the killer worm. The cabinet was locked. Marken og putter den inn i låsen. Da tar vi leppstiften og putter den inn i låsen. Da tar vi et ark og slipper den inn i låsen. Vi tar en vase og putter den inn i låsen. Vi tar et truse og putter den inn i låsen. Ikke denne. Yay! Utforsk verden, min gode mann. Det der er ikke noe helt lovlig. Nei. Unnskyld meg. Kan jeg få en kaffe? Garçon? Nei. Kan du komme hit? Du drikker vin. Men du drikker ikke bare vin. Oi. Har George på seg bare sokker? Nei. Jeg vil ikke gjøre deg trist. Ikke begynn å grine nå da. Vær så snill. Ikke begynn å grine. Nei. Du. Bli. Nei. Bli glad da. Du kan ta litt absint. Det. Kan jeg ta absinten din? Kan jeg ta den? Takk. En illegal alkoholholdig vare. Jeg skal snakke om noe fint nå. Vi kan prate om Nico. Nico. Nei, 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 nei. Ikke, nei. Jævlig bra, Mathis, begynner å prate om kidnapping. Nei, men... Jeg går til en kafé, jeg setter meg ned, jeg får en mann deprimert, og så stikker jeg. The life of George Stobart. Jeg husker et par ting, jeg husker små ting fra spillet, fra jeg var mindre. De jentene her ler av meg, det husker jeg. Ja, det gjorde de. Drikker du, hva er det du drikker for nå? Ja. Oi, ja, det var snilt. Det var... Ja, ja. Det var, Ja, men det er jo ingen grunn til å knuse den. Nei. Du skal få absint, du. Du skal få absint av meg helt gratis uten at du vet at du får det. Pst, sånn. Did you put something in my drink? Yeah, I did. Well, what do you think? Well, it's certainly an improvement over Gleezer's wine. In fact, I could grow to like it. I could grow to like it. Du er pompøs, du er hukk, og du er fransk. Hva med å prate med sladrehøne? Hva skal jeg gjøre da? Oi. Oi. Er du full nå? Oi, nå heter du! Oi! Åh, nei, det var dumt. Uffa meg. Nå kan jeg bare gå bak her, jeg. Kan bare sove litt, du. Så skal jeg se på hva som står på den her. Ingenting. Hva står det på label? Condor Trans, Paris, Mars. Shit! Det er faktisk ganske interessant med å spille disse spillene her i senere tid, fordi når jeg spilte det første gangen, så var jeg vel 10 år, kanskje? Kanskje yngre også, faktisk. Men jeg var uansett ikke så veldig flink i engelsk. Veldig mye av det de sa skjønte ikke jeg nå. Jeg bare plukket opp sånne enkle ting her og der. Men når du spiller spillet nå, så er det jo faktisk en historie som man faktisk får med seg. Og det gjør man ikke når man er yngre. Det er litt kult. Nå følte jeg meg gammel nå. Så bra måten de har fått den til å virke lav på. De gidder ikke å tegne inn hele ruta, de bare tegner inn her. 3/4. Hva er det du sa for noe? Vær stille. Nei! Hva sier hun? Ja! Skal du følge etter meg uansett hvor det går du nå? Ja, så klarer du.
Ok, så omtrent her, her husker jeg ikke lenger sånn spesifikt hva jeg skal gjøre. Jeg husker deler, jeg husker hva på en måte ender resultatet her, og jeg husker ikke hva jeg må gjøre for å komme dit, det husker jeg ikke. Du kan ikke ha ting stengt i en måned. Ok. Hit me, Captain Hook. Kan du være stille nå? The stick had a hook on one end. I figured it was a boat hook. For hooking boats. Good reasoning, my friend. Og så har han plass til alt i jakka si. That was no good. Brrrr.